Hallo folkens, Christian Pavle her. Nå kommer jeg med en ny video for dere. Det er... Og en ny serie. Det er... Hva det er da? Nei, det var det du... Playing with TNT heter den. Der jeg bare leker litt med TNT og... Ja. Jeg klippet bort mye av starten, så den blir kun 4 minutter i stedet for 18 minutter. Og sånn at... jeg får med det beste da. Slutten er den beste eksplosjonen, mener jeg. Nei, må bytte sang, ja. Ja, der hadde vi en eksplosjon som var nice. Det ordnet ganske sånn stor skala derifra og langt på det der, sånn. Am I wrong? Nei, det var også dårlig sang. Nei, Gentleman of Psy. Ja, men når jeg kommer til å sette på musikk, så får dere bare kose dere med eksplosjonene mine. Håper dere gleder dere til historiesøndag. Håper dere kommer til å flir av historiene jeg forteller i morgen. Jeg går egentlig ikke lei av han. Ja, men med det så sier jeg, kose dere med musikken og alt. Ha en god helg videre, og ha det bra. Christian Pavle ut! Det blir bedre enn det tar seg, det lover jeg. What did I say to you? Ikke bra. Lykke til.